Her på Jegersberg utspilte det seg en tragedie for 70 år siden. Fem russerfanger ble henrettet og begravd bare dager før Norges frigjøringsdag. Etter krigens slutt ble likene gravd opp. Dette var Einar Svensen, da 11 år, øyenvitne til. Så kom jeg opp dertil, der stod den lastebilen lå der alltid lik på. Så løp jeg hen her, så der folk gikk på der nede og grave, og så ble stående der da. Og så til de så at politiet så at det var en guttunge der, så ble jeg jagt vekk. Svensen har i samarbeid med Stiftelsen Arkivet fått satt opp en minnestein og er hovedansvarlig for de årlige minnemarkeringene. I år ble fylkesmann Ann-Kristin Olsen invitert til å holde appell på markeringen. Det som skjedde her på Jegersberg, det ante ikke jeg noe om da jeg var barn. Og jeg synes det var veldig interessant å få den anledningen til å sette seg inn i historien og være med. Einar Svensen har jo forsket og gransket og funnet ut, og er jo et levende leksikon. Og arkivet som sådan har jo laget et imponerende program for å markere 70 år siden frigjøringen. Lærere og elever ved Presteia skole har påtatt seg å være faddere for stedet. De er ofte innom området og ser til at alt er i orden. Det er fjerdeklassingene som hvert år får ansvaret for blomsternedleggelse på minnesmerkene. Når det er så mye folk sånn som det var i dag, så er det jo veldig herlig. Da vet jeg at det kan nytte å gjøre noe. Og når til og med får folk ned fra ambassaden, som vi har gjort mange ganger nå, så betyr det jo i hvert fall noe at det har virket. Så det er viktig. Må ikke glemme. Sånn kan ikke glemmes. Så det er viktig.